Hei og hjertelig velkommen til Dagsorden 26. mars. I dag skal vi snakke om litt forskjellige ting. Vi skal se litt små filmklipp og litt annet snacks. Og for å være med meg og diskutere litt rundt de sakene vi skal bevåne, så har jeg med meg Kristian Skaug fra Bari. Så velkommen, Kristian. Takk for det. Det er litt lenge siden vi har snakket om denne bondskurken over alle bondskurker, altså Klaus Schwab og hans World Economic Forum. Så dukket jeg over et opptak på han Rubin Report i går kveld, og fant jeg noen interessante klipp som jeg tenkte vi skulle se på og snakke litt rundt. Så Ilir, du kan jo bare starte med det første klippet. Talking about how they are going to protect us, wink, wink, from a new virus or some other things that they might magically come up with. This war is really a turning point of history, and it will reshape our political and our economic landscape in the coming years. But we also are at the tail end of the most serious health catastrophe of the last 100 years, COVID-19, and we have to reinforce our resilience against a new virus, possibly, or other risks which we have on the global agenda. We also have to address urgently the issue of climate change and all the other issues related to the preservation of nature. You have the chance to look forward to a career of 50 years. And my own opinion, yeah. Maybe more, you will get some injection and so on. And and then don't forget your avatar will continue to live. So, and your brain will be replicated through artificial intelligence and algorithm. So we don't know, but at least 50. Oh, isn't it funny, guys? In the future, there'll be more injections, et cetera, et cetera. It's all so hilarious. We could lock people down more. We'll see how much they put up with before they start killing us. I mean, that's basically where these people are at. But of course, it's not just what, and you may have seen on the banner beneath him, that was from 2022. So that was, I guess, would you still consider 22 the peak? That wasn't peak of COVID. It was as, I guess, we were getting out of COVID. But they saw an opportunity. They saw how easily we all stayed in our houses and got injected with things and everything else. And of course, why was it done? Well, it was compassionate responsibility, right? Like, you don't want to get grandma sick. You don't want to kill those kids by breathing on them. Well, okay, now they've tested us for a little while, as Jordan talked about. And then what else could they test us on? Could they start making us eat less or eat things that they want us to eat while they eat their foie gras and their filet mignon, which I believe I'm making tonight, by the way, because I don't believe in this line of thinking. Here is a speaker at the World Economic Forum talking about how farming and fishing are ecocide and that we should probably get rid of them and, yeah, eat bugs. I mean, ecocide as a word is becoming more, it's becoming better known around the world, and the concept is generally mass damage and destruction of nature. But legally speaking, what our organization and other collaborators aim to do is to have this recognized legally as a serious crime. Because one of the issues that sort of pervades all of this discussion is that we have a kind of cultural, very ingrained habit of not taking damage to nature as seriously as we take damage to people and property. And that, I mean, you know, if you're campaigning for human rights, at least you know mass murder, torture, all of these things are serious crimes. But there's no equivalent in the environmental space. And unlike an international crime like genocide that involves a specific intent, with ecocide, what we see is actually what people are trying to do, what businesses are trying to do, is make money, is farm, is fish, is do all of these things that are, producing energy and so on as well. But what's missing is the awareness and the conscience around the side effects, around the collateral damage that happens with that. Ja, her er det litt å ta tak i, Kristian, så jeg tar det litt sånn punktvis. Vi starter med Schwab da.
For meg så er dette som å se på en sånn dystopisk science fiction film, hvor han skal sørge for at folk ikke bare får makt i 50 år ved å få noen sprøyter, som han sikkert skal sørge for å eie mesteparten av. Men så snakker han om kunstig intelligens og avatar, og det er litt morsomt, for dette her hadde jeg faktisk tenkt å skrive filosofi hovedoppgave om. Selvmord i avatarens verden, altså når vi kan leve videre i datamaskinen, er noe som heter selvmord da, og så videre. Uten å gå i dybden på det da. Og så kommer jo det der med at hjernene skal knyttes sammen, og det er jo det som man ofte kaller en, i sci-fi-verden for en singularitet, at alle hjernene kobles sammen til en enhet. Dette står noe snakker om, og entusiastisk publikum applauderer og sånn, men egentlig så burde det jo stått folk i hvite frakker her og hentet dem inn, Kristian. Ja, da hadde i hvert fall de folk av hvite frakker gjort verden en tjeneste, det er det ingen tvil om. Altså her, hva skal vi si, han står jo der og dagdrømmer, vil jeg si, om hvordan fremtiden kan arte seg i et slags teknoparadis for han da. Og jeg synes ikke du skal gi slipp på den filosofiske dimensjonen ved dette her, Erling, fordi her mener jeg vi er i ferd med å berøre hvordan mennesket ser på seg selv og på det guddommelige, eller la være å gjøre det, og kanskje erstatter det guddommelige med seg selv. Altså han, når du begynner å snakke om at hjernen kan leve når du selv er død, altså du kan lage en replika av din egen hjerne som da kan fortsette å fungere, selv om kroppen din da har gått heden. Da begynner han å tenke på seg selv som en slags gud, ikke sant? At hans sjel skal leve videre når han selv er borte. Du kan bare koble en replika av hjernen til Klaus Schwab til et gigantisk nett av datamaskiner. Og så kan jo da han fortsette å berike oss i en digital versjon til evig tid. Og det, vet, da går man jo stikk i strid med det som på en måte har vært en oppfatning om sjelen, skal vi si, i den kristne epoken. Da. At vi får en sjel til låns av vår Herre, som vi da returnerer når vi forsvinner fra jorden og vi gjenoppstår i paradiset, ikke sant, eller hva det er. Men der er ikke Klaus Schwab, ikke sant? Han må sørge for at hans egen sjel blir udødelig av det teknologiske omveier. Han kan ikke bry seg om sånne irriterende små detaljer som guddommer. Han er jo guddom selv. Ikke bare fordi han da vil at hans sjel skal bli evig, og det kan da spres videre gjennom en slags elektronisk kirke, ikke sant? Litt som den kristne kirken da har spredt evangeliet i 2000 år, så kan vi da få Klaus Schwab elektronisk inn i noen skip i hjernen vår i 2000 år, kanskje, jeg vet ikke. Men han er jo, han ser seg jo selv som guddom på flere måter, for han skal jo shape the world, ikke sant? Han tror jo at, han tror rent faktisk at verden er i hans hender, og i den grad da både stater og næringsliv gjør som han sier, så er det jo faktisk delvis det, men det er klart, han skjønner kanskje ikke at dette treet hans vil ikke vokse inn i himmelen. Du vet, du har denne gamle myten om Ikaros som ville fly helt opp til sola, og han hadde vinger festet til kroppen med voks, og når han nærmet seg sola, så smeltet voksen, vingene falt av, og han ramlet ned. Og det er klart, der vil jo også Klaus Schwab havne etter hvert, jo lenger han kommer inn i den her transhumanistiske psykosen sin, hvor han har tatt Guds plass. Så ja, de hvite frakkene jo før jo heller. Ja, det er treet som vokser inn i himmelen, det er en eller annen luring, jeg husker ikke hvem i farta som sa det, at ja, du kan jo gjerne få treet ditt til å vokse inn i himmelen, men da vokser røttene dine ned i helvete. Det synes jeg er et fint uttrykk, fordi det er en balanse i livet som, ja, det er jo det homo deus-konseptet til, som egentlig betyr menneskelig gud, da, homo deus. Og dette er jo fascinerende på en måte, men på en sånn skrekkelig form, da.
Grunnen til at jeg ikke skrev den eller hovedoppgaven min i filosofi, forresten, det var fordi at han som jeg hadde som veileder, han syntes det var litt for fremtidsvisjonært, at det var utenkelig at noe sånt skulle skje. Det var dessverre 30 år før kunstig intelligens var en realitet, og slike ting som jeg tok opp i den oppgaven min, da. Så ga han meg en annen oppgave som jeg bare forkastet. Så da ga jeg opp det. Men det er så mye å si om han Klaus Schwab, at vi kunne sikkert snakket i timesvis om det, men hvis vi ser bare på hele typen, så han fremstår jo som en slags klovn med disse merkelige klærne, og hvordan kan det ha seg at folk tar han seriøst, Christian? Hva tror du det bunner i? Nei, han må jo ha funnet et genialt konsept, da. Altså, han får mange mennesker til å møtes på en arena hvor de kan snakke sammen og forhandle og omgås og sosialisere på en måte som de da sannsynligvis ikke kunne i andre internasjonale fora. Altså, de fleste internasjonale fora har jo et eller annet offisielt ved seg, uansett om det nå er G7 eller FN eller hva det er. Og da har du på en måte, skal vi si, visse forpliktelser da, overfor de allmennhetene som har gitt deg verv og har sendt deg av gårde på disse foraene. Men hans forum er jo privat. Det der, han opererer fra Schweiz, og så lenge han ikke gjør noe som er i strid med sveitsisk lov, så kan jo han bare gjøre hva pokker han vil. Så da har han klart, i løpet av, ja, hvor lenge er det nå, et halvt århundre, møysommelig arbeid, startet sikkert i det små, så har han klart å utvikle en arena der hvor stadig flere store selskaper, store ledere, har sett det formålstjenlig å komme. Så han har jo da kanskje funnet en nisje da, som han har kunnet utnytte. Du vet, G7 startet jo på den måten. Det startet jo i det små, vet du. Det var den franske presidenten på den tida som het Giscard d'Estaing, var det ikke det? Han bare fikk den ideen, og han kalte inn de andre lederne for de største økonomiene i verden til en uformell prat, og til å begynne med så var jo dette her mikroarrangementet uten alt det oppstyret og pressedekningen og embedsfolkene og gudene vet hva annet som det er i dag. I dag omfatter det jo tusenvis av mennesker, men for han så startet det da som en liten privat klubb. Og der har jo World Economic Forum klart å kanskje perfeksjonere det prinsippet da, som ble startet med G7, at han har fått det til å vokse større, men han har på en måte kunnet sette spillereglene selv da, og fått masse store selskaper med på dette. Så han må jo ha vært veldig dyktig på sin måte da, og kanskje han har dekket et behov da. Kanskje forretningsfolk har tenkt at det er fint å ha en plass hvor du kan tenke høyt, uten at du nødvendigvis må lese de aviser dagen etterpå. Det er sikkert mange av disse møtene som er lukket, og det skjer sikkert mange ting på sidelinjen utenfor møtene som filmes og sånn, hvor man forhandler og legger avtaler og planlegger og inngår allianser og sånn. Så han har klart å utnytte en mulighet som kanskje ikke andre har sett like godt som han selv. Ja, vi skal jo snakke litt om hun. Ja, bare for å avslutte den delen her, så det er veldig mye som foregår i Davos under det møtet, det vet vi jo. Blant annet så er det jo en tilstrømning av en enormt antall luksusprostituerte, for eksempel. Det er jo bare ett faktum. Ja, så er det hun dama da. Hun ser jo egentlig ut som hun er hentet fra en sånn anstalt og bare levert ut for å fremme et eller annet helt fullstendig galskap på møtet, og så sende seg tilbake i stillhet etterpå. Det er jo litt spesielt å sammenligne jordbruk og fiskeri med folkemord, Christian.
Ja, men dette er jo nå blitt normalitet. Du vet, vi lever i en verden hvor galskapen er blitt så utbredt at disse folka i hvite frakker, de er egentlig sjanseløse. De har ikke... Når så mange vrangforestillinger og villfarelser slår rot i en befolkning, så om hun da sier noe som er litt mer utrert, så... Så skiller hun seg egentlig ikke så negativt ut. Altså, når man snakker om at økosid er som genosid, altså hvis du gjør noe skade på naturen, så er det som å gjøre folkemord. Dette har vi jo vært inne på før, at da har du et annet syn på mennesket enn det som på en måte har vært det klassiske for vår sivilisasjon. Og du vet, innenfor dette paradigmet her, så er jo da klima er jo alfa og omega, så hvis du har en virksomhet som slipper ut klimagasser, så er du djevelen selv, og det gjør jo jordbruket. Men det store paradokset her da, det er at det er klima som er underliggende, men hun snakker om natur, altså som om vi ødela naturen. Du vet, på den tiden da dinosaurene gikk rundt på planeten for flere titalls millioner år siden, og det var mye mer CO2 i lufta, mye varmere. Altså, det var ikke noe mangel på natur da, vet du. Det er jo alle de plantene og dyrene som levde på den tiden som gir oss olje og gass i dag. Så å snakke om at det mangler natur er jo bare tåpelig. Tvert imot så ødelegger man jo masse natur for å bygge ut det som er såkalt fornybar energi. Det er bare å se på de ødeleggelsene som skjer med vindmøller, for eksempel. Man kutter ned trær og bygger anleggsveier og setter opp disse her forferdelige mastene med plastvingene. Så du vet, en virkning av CO2 i lufta, og mer CO2 i lufta, det er jo faktisk at jorden blir grønnere. Man har drivhus, ikke bare for å kunne bruke solenergi, men også for å kunne sprøyte mer CO2 inn i dem, så plantene vokser raskere. Dette er jo faktum som alltid overses av klimaaktivister. Og det er et veldig fint intervju med fysikeren Freeman Dyson, som ble gjort før han døde. Han ble jo interessert i klimavitenskap på sine gamle dager, og var jo like kritisk mot det som alle andre fysikere som ikke trenger å være redd for karrieren sin. Og et intervju, det finnes sikkert på YouTube fortsatt hvis det ikke er kansellert, hvor han også poengterer det at det finnes jo faktisk også fordeler med mer CO2. Verden blir grønnere. Der du kan produsere mer mat som verden trenger. Og det er jo sånn også at produksjonen av både hvete og ris og mais øker jevnt og trutt. Så det er liksom ikke der problemene ligger for menneskeheten. Men sånne helt opplagte ting er jo, det hører man aldri sagt. Det er klima som liksom er grønt, men jorden blir faktisk grønnere med mer CO2. Men hvis du hadde sagt det i den forsamlingen der, så hadde du jo selvfølgelig blitt lynsjet verbalt. Det er ikke noe tvil om. Ja, det er litt interessant det du sier om drivhus, fordi min svigerfar, han drev jo med drivhus, han dyrka roser, og der var det jo skyhøye CO2-grader, og både min kone og min svoger jobbet jo der hele tiden, uten at de tok så voldsomt skade av det. Og dessuten så er det ingen av de som er klimahysterikere, for å si det slik. Så vil jeg bare ha siste kommentar om hun dama som snakker om ecocide eller økocide. Det er jo det at de som sitter ved siden av, de sitter jo liksom og nikker forståelsesfullt, så de er jo egentlig i samme gjengen de. Vi skal skifte tema, men det er faktisk et lite klipp. Vi skal snakke litt om forholdet mellom menn og kvinner, og hvordan dette utvikler seg. Og da skal vi se et lite klipp fra samme sendingen til Dave Rubin. Så vær så god, Iler. Which the guys might want to look into that. So there's this clip going viral online of a dozen women being asked the following question. Do we need men? Most answered very quickly, no. And only one said she thought women needed a man in their lives, only one. But when men were asked a similar question, do we need women, most of them said yes.
So why do you think that is? Because men are useless. I mean, love it. And by the way, I want to differentiate between straight men and gay men, because I think I would die without gay men. Nobody can gossip like gay men. Nobody can help you accessorize like gay men. Nobody can help you keep you from doing harm to yourself. My husband, it takes a village of women to make sure that he's not emaciated, starving, and living in his own filth. He can, you know. Broadly speaking, I feel like men have proven largely useless. Like, I think in the political moment, the people who are what needs to be said in my party, it's all women. The very few men, with the exception of Mike Pence and a few others, are saying what they need to. But in life, like, I need my husband. I don't know if I need any other men, but he is irreplaceable. Yeah. Aww. Yeah, I think so. But that's the whole thing. We like our husbands. We just don't need men beyond that. Look at that, Alyssa Farah, the paid pet conservative, saying something sort of sane right at the end after she jumps in on the fracas. First off, I just want to be clear that this Anna Navarro, I mean, first off, your husband should leave you. Who would want to be around that? Also, it's still so the most pathetic stereotyping of cliched gay men. I want nothing to do with that disgusting wench. Men are useless. Men are useless. You know, I've been to The View many times. I've been to The View to watch the program many times years ago. And you're not going to believe this, but all the crew guys, the guys who hang the lights, the guys who move the set, the guys who do all of the actual work besides sit at the table, it's all guys. It's all guys. Why is it that it's a whole bunch of men who work in our sewers? Why is it always a whole bunch of men who build our skyscrapers, right? You're going to find, you know, you have a problem with your septic tank. Can I get a woman to get in there and fix that septic tank? Like, no, it is just complete nonsense. And since we started with Jordan Peterson, we will end with Jordan Peterson. Because, yeah, we do need men. Although, what did she say? She said that it was... Anna said that gay men help her from not killing herself, basically, right? Something to that effect. And it's like, if you're gay out there and you're friends with her, okay, Jordan. It's okay to be a man. It's not okay. It's necessary. What the hell are we going to do without men? You look around the city here, you see all these buildings go up. These men, they're doing impossible things. They're under the streets, working on the sewers, they're up on the power lines, in the storms and the rain. They're keeping this impossible infrastructure functioning, this thing that works in a miraculous manner. They work themselves to death. And often, literally, the gratitude for that is sorely lacking, especially among the people who should be most grateful. You see university professors, especially of the social justice bent, they take everything they have for granted, failing to understand entirely that there's a massive infrastructure of unbelievably hardworking, solidly laboring, working class men breaking themselves in half on a regular basis, making sure that everything that always breaks works. But the ladies of The View, they don't need those men. Jeg vil først understreke at disse damene på The View, de er jo absolutt ikke representative for kvinner flest, men de er representative for det som vi kaller woke og den der postmoderne tankegangen. Og det er jo ganske utrolig å ha en så arroganse at når du har en undersøkelse hvor de fleste kvinner sier at de ikke har noe behov for menn, og så sier de fleste menn at jo, selvfølgelig trenger vi kvinner, så skal de liksom latterliggjøre mennene for sin egen arroganse. Hva tenker du, Christian? Ja, jeg tenker vel først og fremst at TV-underholdning av den typen der, som jo er overtatt av woke, den er jo en av de mange forsøkene som hele, skal vi si, propagandaapparatet nå gjør på å ta bolig i våre hjerner, i våre sinn. Altså, du vet, man snakker nå om hardware, software og wetware, og wetware, det er hjernen vår, og den kan hackes. Og det forsøker da woke underholdningsindustrien å gjøre så godt den kan, og da er det selvfølgelig i dens interesse å skape fiendebilder av menn som en av da mange grupper som det er legitimt å hate, konservative, hvite, you name it. Men det er klart, da er det jo godt at man har
personer som Jordan Peterson da, som kan sette skapet på plass og si at hør her, du hadde ikke levd i et fungerende samfunn hvis det ikke hadde vært menn der. Så. Og det er jo befriende at han sier det. Det er altså de fleste samfunn, de fungerer jo fordi at du har en kritisk masse av mennesker som ikke søker noe personlig heder og ære, som står opp hver dag og gjør de nødvendige tingene for at verden skal fungere, og de er der ute, og du merker ikke noe til dem, men den dagen de ikke er der, så er det klart at du vil merke det. Så det tragiske er jo selvfølgelig at det er den woke-underholdningsindustrien som dominerer det såkalte informasjonsbildet, altså desinformasjonsbildet. Det er jo ikke sunne motstemmer som Jordan Peterson, som da sier de selvfølgelighetene som ikke lenger er selvfølgelig. Så George Orwell hadde jo rett da, han sa at vi har nå sunket til et nivå der den fremste plikten for intelligente mennesker er å gjenta det åpenbare. Så han, det er bra at noen gjentar det åpenbare. Ja, ikke sant? Det er så mange områder her, kan man tenke på. Hvert eneste år omtrent så er det stort mas om det med kvinnehelse. Og jeg ønsker absolutt alle kvinner så god helse som overhodet mulig, jeg. Men det er et faktum at menns helse er i bunn og grunn verre enn kvinners helse. Vi lever rundt 3 år kortere. Og jeg sjekket det bare kjapt opp før sending, at det er 4 dødsårsaker som gjør at vi dør tidlig. Det er hjerte- og karsykdommer. Og det er kreft, det er ulykker og selvmord. Og hvem er det som dominerer disse gruppene? Jo, det er mannen. Men det hører vi aldri noe om. Det er samme som brystkreft og månen versus prostatakreft månen. Det er langt flere som rammes av det sistnevnte og så videre. Det er kanskje... Jeg er ikke negativ til å fokusere på kvinnehelse, men jeg synes at det kanskje har vært bedre om vi bare fokuserte på helse. For alle mennesker. Og det er jo litt sånn hatprat kanskje, Kristian, jeg vet ikke. Ja, det er klart det. Du har jo sikkert brutt 3-4 paragrafer i straffeloven. Nå var det på 2 minutter der. Jeg er ikke tydelig om det. Men problemet er jo at det kommer jo et backlash. Altså nå er det jo et sosiologisk faktum at de som har tapt mest på samfunnsutviklingen i, ja, særlig i USA, da, det er jo hvite menn fra arbeiderklassen som bor i periferien. De har da hatt den verste levekårsutviklingen de siste 20 årene. Og selv om det kanskje er ekstremt der, da, så tror jeg ikke det står så veldig mye bedre til på vår side av Atlanteren heller. At hvis du liksom ikke er... i den øvre halvparten av befolkningen som har det greit, men er i den nedre halvparten, så ja, det er på en måte legitimt å se ned på disse menneskene da, altså som om de liksom var mindre verdt enn andre mennesker, og det er veldig skummelt, fordi at på et eller annet tidspunkt så vil jo da noen som er marginalisert nok og hunset nok gjøre ting som ikke er særlig pent å se på. Og det man snakker jo av og til om skoleskytinger, ikke sant? Man har sett særlig unge gutter da, som kanskje ikke er... så veldig kløktige på kjønnsmarkedet som havner utenfor, og plutselig en dag så kommer de på skolen med et automatvåpen og meier ned flere titals mennesker. Et sånt fenomen trenger jo ikke å bli begrenset til bare den aldersgruppen og den sosiale settingen. Så før man liksom gir seg hen til å begynne å rakke ned på hele samfunnsgrupper, så bør man egentlig tenke seg litt om da. Ja, jeg vet ikke om du husker denne saken, men den var ganske stor i 2020, Kristian, det med norske selskap. Det var en sånn snobbete herreklubb for rike folk da.
Og det er jo ikke egentlig så lett å ha sånn umiddelbar sympati med en sånn lukket klubb for Nikola og Astrup og en del andre merkelige folk. Men det som jeg reagerte på den gangen, det var dette hysteriet fra hvordan man reagerte på at, for det var lov for å ha med seg kvinner dit på middager og møter og sånne ting, men medlemskapet var begrenset til herrer da. Og dette ble en stor sak. Og det som var så utrolig morsomt, som jeg la merke til, så jeg husker jeg skrev om det den gangen, det var at hvem var det som klagde mest? Jo, det var kvinnegruppene i Høyre og Arbeiderpartiet. Så at de av kvinnegrupper, det var liksom helt, det var det ingen som hadde noe å klage på. Det var så bra for at vi kvinner kunne være sammen og sånn. Men når det var en bitte liten gruppe med litt sånn spjåkete, kledde milliardærer som møttes for å spise hamburger uten å bekymre seg over hva de sa, som han Løvenskiold uttalte det. Da ble det en kjempesak. Dagens Næringsliv og E24 skrev jo dette her dag ut og dag inn. Det er liksom en helt åpenbar forskjellsbehandling i hvordan man tenker her, Christian, er du ikke enig? Jo, altså det, men alle disse som du peker på nå, de er jo bare blitt skylt over ende av woke-bølgen de også. Altså aldri i verden om høyre kvinner på 1980-tallet hadde lagd noe oppstyr om dette her, ikke sant? Det er bare selve tidsånden som har forandret seg, at herreklubber, det er... Ja, det er noe som stammer fra den engelske overklassen langt tilbake i tid, ikke sant? Og da snakker vi om en kolonimakt, et imperium som undertrykte befolkninger i koloniene og det ene med det andre, og da var liksom dette her, det var kremen av eliten i dette da fryktelig rasistiske, forkastelige samfunnet. Så da hadde sine eksklusive klubber i London, var det Paul Mullen heter den gata. Og disse finnes vel da sikkert fortsatt, altså folk som, ja, jeg vet ikke hvorfor de drar dit, det er mulig at de ikke har noe særlig lykkelig ekteskap, at de synes det er bedre å prate med folk som de er i samme bransje med, som med kona, jeg aner ikke, men det får noe være deres sak, altså det er jo... Alle står jo fritt til å danne klubber med de medlemskriterier de måtte ønske. Ja, de gir jo kanskje ikke det nå lenger. Da. Det er mulig at det har blitt lover mot sånt. Ja, jeg vet ikke. Så, det er mulig at dette norske selskapet blir tvunget av domstolene til å åpne for kvinner. Det skulle ikke forundre meg. Altså, alt er mulig. I den tidsånden vi er i nå, så er det liksom ingen institusjoner som klarer å stå imot. Det er ingen som holder fast i noen, skal vi si, hevdvunne prinsipper som på en måte har utkrystallisert seg gjennom vår sivilisasjonsgang. Alt er liksom rede til å redefineres i lys av woke. Så det er rare tider. Jeg tenkte jeg skulle bare forsvare før vi går videre, så skal jeg bare, sånn at ikke Dave Rubin også blir beskyldt for hatkriminalitet, siden han sier noe om homofile, hvordan de bør opptre overfor disse damene. Jeg vil bare nevne det at Dave Rubin, han er jo faktisk homofil og gift med en mann, så det er nevnt. Ja, vi skal snakke videre, og litt innenfor, i hvert fall litt touch med det samme temaet etter en liten pause. Hei! Vi i Dokument er glade for at du leser oss hver dag, lytter til Dokument Radio og ser på Dokk TV. Redaksjonen produserer døgnet rundt og trenger både abonnement og donasjoner. Dokument er unikt i Norge. Vi er det eneste virkelig konservative mediehuset. Støtt oss på VIPS nummer 638941. Det kan så. VIPS nummer 638941. 638941. Eller bli abonnent. Er du lokallagsmedlem? Ikke det? Nei, da har du muligheten å melde deg inn. Velkommen til oss.
Ja, mange av de tingene vi har snakket om allerede, det er jo knyttet til dette begrepet som det er engelske ord da. DEI, Diversity, Equity, Inclusion, og på norsk så kan du kalle det som mangfold, utfallslikhet, altså like resultater for alle, og inkludering. Og vår venn Victor Davis Hansen, han har skrevet en artikkel i American Greatness, som vi i Dokument har gjengitt deler av og kommentert, hvor han stiller spørsmålet, er det DEI som vil få USA til å gå under, eller vil USA sørge for at DEI går mot undergangen? Dette er ganske interessant, fordi det er faktisk et reelt spørsmål, Christian, for det er alle de tingene vi ser nå, det dominerer det som du sa, den våte datakraften som er inne i våre hoder. Og wetware, ja. Og dette er, det er på så mange områder at dette gjennomsyrer samfunnet vårt. Det er jeg som har skrevet artikkelen, så spørsmålet jeg stiller til slutten av artikkelen er, altså, trenger vi en redningsmann? Eller hvem skal redde Europa? I USA så er jo håpet Trump da, for mange. Om han er sterk nok, det vet vi ikke. Det får vi se. Men Christian, hva tenker du rundt bare spørsmålstillingen? Er det virkelig så alvorlig at dette truer verdens en gang sterkeste nasjon? Ja, det synes ikke man skal kategorisk utelukke det. Altså, hvis vi ser historisk på saken, så er det jo mange store og mektige land, imperier, som har gått under. Og det er ikke noe naturlov som sier at USA trenger å forbli dominerende til evig tid heller. Så det er klart at de er jo også sårbare for utviklingstrekk som kan svekke dem. Det er ikke noe tvil om det. Altså, slik Romerriket gikk under, kan også USA gå under. Og da snakker vi om dekadanse, invasjon, folkevandringer og så videre. Og det er jo ikke noe vanskelig å se paralleller fra Romerriket til dagens USA, sånn sett. Og da er jo et av de aller mest bekymringsfulle utviklingstrekkene er jo nettopp denne her likhetsideologien, at i stedet for at du skal ha de beste til å gjøre de forskjellige jobbene, så skal jobb da liksom være en slags sosialt gode som man deler ut til alle. Altså, når man så, liksom, jeg husker ikke hvilket flyselskap det var som begynte å skryte av at de nå skulle begynne å gi forrang til alle andre enn hvite ved opptak til en flyskole. Altså, hallo? Ønsker du ikke de beste pilotene? Da skal jeg i hvert fall skifte flyselskap, det er noe helt sikkert. Men det er jo, man trenger jo ikke bare tenke på fly, altså. La oss si at du skal legge deg under kniven på sykehus, altså, vil du at kirurgen som skal skjære i noen av dine mest delikate kroppsdeler skal være kvotert inn til jobben? Helst ikke. Altså, hvis brannvesenet kommer for å slokke en brann i huset ditt, vil du at den som holder i slangen ikke har nok muskler til å stå imot trykket fra den? Altså, selvfølgelig ikke. Du ønsker store, sterke karer som kan gjøre dette. Så, det er klart, hvis du da begynner å forlange at det ikke skal være noen form for diskriminering ut fra fortjeneste, så er du inne på en veldig farlig vei. Og det, man har kanskje begynt å gå denne veien fordi at man ville rette opp noe av det man anså som historisk urett, men det har jo tatt overhånd. Altså, det som da skulle liksom være et oppgjør med rasismen mot svarte, er jo da blitt til rasismen mot hvite i stedet. Og da, hva det heter, two wrongs don't make one right. Altså, du retter ikke opp i en urett ved å gjøre en ny urett. Nei, det der, når man mister fokuset på meritokrati, altså det at det er evner og innsats som teller, mens andre ting teller, altså det er meritokrati.
Mens nå er det på en måte hudfarge, legning og andre ytre kjennetegn. Og det dette fører til, sier Hansen, da, at, og det har skjedd flere ganger i historien, at de som overtar da, det er middelmådighetene. Og dette tenkte jeg bare med en gang. Det her ser vi jo helt tydelig i akademia, hvor vi har disse evinnelige ekspertene. Jeg har lest en bok av Thomas Sowell nettopp, og han sier det at kanskje verdens største ekspert, da, verdens mest intellektuelle fyr, kanskje han bare velger et tall, da, det er bare et tenkt tall, men kanskje han kan 1% av den kunnskapen som finnes. Men han utpeker seg selv som ekspert på alle områder, og hvor dumt dette er, det er bare å tenke på hvis du for eksempel er filosof, da, emeritus professor i filosofi, så betyr ikke det at du har snuttet peiling på hvordan man bygger en peis, sånn som en murer er ekspert på for eksempel, eller hvordan man snekker opp, bare setter opp en sånn der markise, jeg er ikke sikkert jeg klarer det engang. Men disse ekspertene, de er eksperter på oppdrag fra myndighetene, så de bryr seg ikke om de ikke kan noe, de vet hva de skal si, og så sier de det. Og vi kjenner jo mange slike folk, Christian, som er på TV hele tiden og mener noe om absolutt alt. Og det er greit å mene noe om alt, det gjør jo for så vidt vi også, men altså, man kan ikke tro at man kan noe om alt. Da glemmer man Sokrates grunnregel nummer én. Ja, det var jo fint du nevnte han, fordi... Når du sier at middelmådighetene på en måte dominerer, så er det helt i tråd med, var det Jens Bjørneboe som sa at Norge var middelmådighetenes diktatur, at hvis du på en eller annen måte stakk deg ut, om det så var med større evner og større kompetanse, så ville du få liksom janteloven i fleisen med en gang. Så det er klart, middelmådigheten er jo flest, og de fremragende er bare noen få, så i den grad de fremragende da er en trussel mot de middelmådige, så er jo de da større politisk talent, ikke sant? Og de kan da klø hverandre på ryggen og danne allianser, og så kan de utmanøvrere den som er fremst. Og dette tror jeg menneskeheten har sett ganske mange eksempler på fra Sokrates og frem til i dag. Og det er veldig lett å glemme. Altså at hvis menneskeheten skal komme fremover, så er det da faktisk noen som er nødt til å tenke nytt, tenke i baner som ingen har gjort før. Og det er veldig ofte ikke populært, fordi at det tankesettet som da har vært dominerende, som vi da kaller for paradigmer, de har jo da, skal vi si, blitt sånne sementerte sosiologiske realiteter som du helst ikke skal rokke for mye ved uten at du gjør veldig mange mennesker sinte. Så det er jo skrevet en veldig berømt bok om dette her, Thomas Kuhn, altså The Structure of Scientific Revolution, så var det ikke det den het, hvor han forteller om denne innebygde tregheten da selv i vitenskapen, som liksom skal være det mest rasjonelle av alt. Så ser man da denne tregheten mot å akseptere et nytt paradigme. Og da kan vi jo komme tilbake til klima igjen. Altså klimafeltet er jo overmodent for et paradigmeskifte. Altså alle kan jo se at det kommer. Men det er så mange mennesker som har det varmt og godt og lunt og tjener penger på paradigmet som er i dag. Så de vil jo da heller foretrekke å leve komfortabelt med en løgn, ikke sant? I stedet for å omfavne en sannhet som gjør at de er nødt til å skifte jobb. Ja, det er det de kaller ad hoc-sirkler. Jeg skal forklare det litt kort, da. Aristoteles hadde jo et bilde på kosmos om at det måtte være perfekt, og derfor var alle sirkler, altså ting som gikk i sirkler og sånn, det måtte være perfekte sirkler. Og så når de begynte å få gode kikkerter og begynte å regne og skjønne litt mer matematikk og sånn, så fikk de ikke det til å gå opp, så da lagde de sirkler, perfekte sirkler rundt sirkelen, og det var det de kalte ad hoc-sirkler, men det ble som en sånn gordisk knute til slutt, og så kom det en og hugde igjennom, og det var jo Kepler da, som sa at altså planetene går ikke i sirkler, de går i baner som, hva heter det, ellipser. Ellipser, ja. Ja,
Så det er jo det vi trenger i klimasaken også, at vi trenger en som kutter gjennom den gordiske knuten, og forstår at de løsningene som foreslås nå, de er helt, helt håpløse. Beklager, jeg fikk noe i halsen her. Men så er spørsmålet da, hvordan løser man dette her? Jeg nevnte Trump da. Han er jo ikke, hva skal jeg si, han er en tøffing og en skikkelig, en som er villig til å kjempe, men han er vel ikke akkurat, det er vel ikke hans intellekt som er hans største styrke, men han får med seg kanskje så mange da, at det samlede intellektet der knuser disse ekspertene på det totale bildet. Og amerikanerne har jo en langt sterkere kampvilje enn det vi europeere har hatt etter 2. verdenskrig. Så jeg har håp, hvis ikke de greier å tulle til valget i november, at det kan skje endringer, men det er som et tankskip i full fart, så det kommer til å ta årevis å snu det, selvfølgelig. Det er ikke noe som skjer over natta. Men hva med Europa? Er det noe å håpe på med EU-valget, at det kan starte å bremse og falle ned tankskipet her i Europa, Kristian? Eller tror du vi er forbi point of no return? Valget i seg selv kan jo være en indikasjon på hvordan det går, men det vil jo neppe bli noen redning i seg selv. Altså det kan skape forbedring, det kan gi glimt av håp og så videre, men altså, historiske forandringer er jo ikke noe man liksom bare kan programfeste og iverksette. Det avhenger av prosesser som ingen politiker egentlig kan styre. De kan kanskje inspirere. Altså, en sjelden gang så dukker det opp et karismatisk menneske som beveger hele folkemengder, men det hører jo til sjeldenhetene. Det som setter historiske prosesser i gang, det er vel altså, en idé hvis tid er moden, er sterkere enn alle herrer, var det ikke en eller annen som sa det, en av de franske filosofene. Så det må jo da modnes ideer inne i hodet på hver enkelt av oss. Altså, når mange nok har skiftet mening om en sak, fordi en idé har modnet i deres hode, så vil jo da etter hvert også bli politisk opportunt å fremme den saken. Men da er jo på en måte politikken nedstrøms fra folks tankeliv. Så, og det er ikke så lett å påvirke andres tankeliv. Altså, vi kan påvirke vårt eget. Det er vanskelig nok å forandre seg selv. Ikke sant? Vi forsøker å forstå verden som best vi kan, og etter hvert som vi gjør det, så forandres vi litt. Så det vi kan gjøre er jo og forsøke å bevare vårt eget vett, og så må vi satse på at det er tilstrekkelig mange andre der ute som da forsøker å bevare sine vett, og når tiden da blir moden for en eller annen forandring, så viser det seg at ok, ja, folk er egentlig ganske rede til et paradigmeskifte nå. Så dette er jo da noe av grunnen til at folk må anstrenge huet sitt, og ikke tro på alt de blir servert, og tenke seg om, og ja. Så ikke slutt med det. For å nevne en annen filosof, Hegel, han hadde jo dette begrepet med tidsånden, zeitgeist, og det man da trenger er at det dukker opp noen som på en måte flyter på tidsånden. Da. Trenger ikke å være et geni, det trenger ikke å være en som har skapt alle ideene selv, men en som bare forstår tidsånden. Og det synes jeg jo for eksempel Trump er et godt eksempel på, selv om halvparten av amerikanske befolkningen sikkert vil være helt uenig med meg. Men fra vårt ståsted så er det jo det. Han skjønte det at arbeiderne i USA var sviktet totalt, og middelklassen, og tok tak i det. Ja, jeg kan tenke at Zeitgeist kan være en fin avslutning, Kristian. Så jeg tenker at vi runder av for i dag. Vi har holdt på en stund. Og da vil jeg bare si tusen hjertelig takk til deg, Kristian, for at du var med i dag. Selv takk. Og så selvfølgelig som vanlig, tusen takk til alle som så på eller lyttet på. Og selvfølgelig takk til våre kjære teknikere, som er to menn som gjør dette mulig. Ha en riktig god kveld.